Vikingpodden presenteres i samarbeid med ProPaint og Lura billakkering. Velkommen til episode 215 av Vikingpodden, til alle dere som hører på, og til deg, Alexander. Takk for det, Lars. Og en ekstra spesiell velkommen til deg, Elia Ellingsen. Velkommen til Vikingpodden. Tusen hjertelig takk. Er det gang nummer to du er her? Det gang nummer to jeg er her. Forrige gang jeg var her, så var vel dere hos oss, men vi var her hos dere og spilte inn. Så andre gangen jeg er nede i denne flotte kjelleren her. Mm. Og når du sier at vi var hos dere, så hvem er denne med? For det er jo kanskje et kjent navn og en kjent stemme for mange, men kanskje ikke alle. Hvor kan vi ha hørt din stemme før, Elia? Nei, jeg har jo også en vikingpodcast som heter Drømmen Leve, som er for unge vikingsupportere. Så ja. Og det er jo kanskje en av de beste vikingpodcastene vi vet, hvertfall, Alexander. Ja, i alle fall etter den der om viking av T. Helge ble lagt ned, så synes jeg at dere har liksom tatt noen steg og er helt oppi der, Elia. Så, jeg må innrømme at det er veldig vanskelig for meg å forholde meg til en sånn konkurrerende viking-podcast. Det synes jeg er veldig slitsomt, så jeg har jo drevet og planlagt en del med Torjer, meg og Torjer, og på en måte stikke litt kjepper i hjulene for dere, og noe av dette innebar da en plan om å kidnappe deg i en bil før en av kampene i fjor, sånn at du ikke fikk vært på kampen og sånn, Elia. Ja. Men etter å ha tenkt meg nøye om, så har vi prøvd å gå en sånn forsonende vei da, så det er derfor du er med her i dag. Ja, ja. Vi er jo egentlig fiender. Ja, ja, absolutt. Vi er jo sånn rivaler. Bittre fiender. Jeg har tenkt på oss mer som sånn gode naboer. Så det er lite sånn avtalte kamper. Det er bare noe sånn. Du sier, Lars, nå for å framstå bra på lufta, liksom. Det er det viktigste for meg. Men vi skal snakke litt mer om Drømmen Lever og deg, Elia. Men det er jo 6. april, og vi har nettopp spilt en kamp i Bodø, og det ble dessverre tap, så vi skal snakke litt om den også. Så det blir liksom en vanlig episode, og så er vi glad for at du skal være med oss og gå gjennom den idea. Dette blir bra. Nå, Alexander, du vil si... Ja, jeg tenker bare for kontekst da. Mange har jo hørt på Drømmen Leve. Vi tror jo også at sånn som det er for Vikingpodden, Elias, så har enda flere enn de som har hørt episoden dere, så har nok sett at dere gjør intervjuer på sosiale medier og blitt eksponert for det og sånne ting. Eller på TV 2, altså det, dere har jo blitt i fjor ganske store stjerner. Ja, eksponert på TV 2 i fjor. Hæ? Dere ble eksponert på TV 2, ble innslag på TV 2. Ja, det ble et litt innslag og en artikkel der, ja. Så det var veldig... Det var veldig stas. Det er bra her, da. Så jeg merker jo når vi var ute på sånn bortebane, så kom det sånn, var podcast om viking, så er det dere som er Drømmen Leve? Så var det litt sånn, jeg skjønte ikke helt. Så nei, med vikingpodden, da var det litt sånn, hæ, hva? Ja, så der har vi en jobb å gjøre for å promotere egen podcast, få litt mer traction i nasjonale riksmedier, sånn som dere. Men jeg bare tenker, igjen da, det er jo mange som hører på oss, som jeg tror kanskje ikke nødvendigvis, ja, alle som hører på oss hører på dere, og du kan jo si litt noe som du har repetert mange ganger før, men hvorfor driver du en vikingpodcast? Og, ja. Hvorfor jeg driver en vikingpodcast? Hvordan startet det? Nei, jo, altså, jo, det startet jo med at vi har så strenge foreldre, jeg og Frida, som er søstre min da, som jeg har denne podcasten med, og strenge foreldre, at jeg måtte ha en skjermfri kveld der vi skulle være sammen som familie. Og da ble vi ganske, da ble vi ganske sure, og så hadde vi jo hørt på dere, og var sånn, skal vi bare liksom late som at vi lager en podcast, liksom? Fordi dagen før så hadde Viking spilt en Europakamp, husker jeg. Så snakket vi litt om den, bare for tull, og så viste vi litt til mamma og pappa, og så syntes pappa at dette var veldig, veldig bra. Så sa han sånn, dette bør vi gjøre hvis dere girer, liksom. Så legde vi en haug med prøveepisoder, og så når vi følte at vi var klare, så
slapp vi det ut, og så ble det veldig godt mottatt. Kult, så hvis folk har lyst til å høre litt på Drømmelev, så lager dere episoder jevnt gjennom sesongen. Ja. Det er før og etter hjemmekampene, er liksom fokus. Ja, det er det vi prøver på. Ja. Så, ja. Men for de som ikke har sjekket dere ut enda, så er det en del episoder som er litt mer tidløse, med en del vikingspillere som gjester, ja, og så videre. Det er intervjuer liksom bare om deres karriere og, ja, sånne ting også. Så. Har du en du vil anbefale spesielt? Jeg har to. Denne... Før liksom denne sesongen så har vi har vært veldig mange kule, men jeg ble veldig fornøyd med Zlatko-intervjuet vi gjorde, og Daniel Karlsbakk og Sondre Auklend. Det begynner å bli litt gammelt, men det var to gode kompiser, og det la du veldig godt merke til. Det var veldig gøy. Og dette var når Daniel Karlsbakk fortsatt spilte i, ja, Viking? Ja, han ble solgt en uke etterpå eller noe sånt. Så. Ja. Ja. Nei, dere er veldig flinke, så det er veldig kjekt å høre på. Jeg hører på det meste, og så har jeg noen som jeg har liksom spart opp, så jeg gleder meg til å høre. Og jeg er veldig glad for at vi får nytte av det hos oss i dag, da. Det er jo stas. Ja, det er jo ekstra nice for oss også å liksom invitere folk som kan podcast, som medium, som ja, ikke bare dytter vekk mikrofonen og snakker inn i ingenting, og det, for vi har vel hatt noen av de. Men vil jo bare si også at... ja, hør gjerne, sjekk ut Drømmeleve. Dere er jo spesielt rettet mot barn og unge vikingsupportere. Mm. Du går jo på ungdomsskolen selv, men en del av de episodene er veldig interessante for alle. Så det, ja. Men det var kanskje en nok pitch av min erkefiende podcast, Drømmeleve. Så, ja, men veldig kjekt å ha deg med, Lia. Du er jo en mann med... mange gjerne ilden. Skal vi slenge inn en liten pitch også for Rogaland Teater? For er det Rogaland Teater som egentlig har sendt deg hit i dag? Ja, det er jo derfor dere har invitert meg, tenker jeg, fordi vi er jo egentlig fiender, men jeg er jo... På grunn av linken din til Rogaland Teater, ja, så får du være med. Ja. Yes. Nei, ja, jeg er på Rogaland Teater og jobber med Matilda The Musical akkurat nå. Ja. Nærmest premiere, som pitchen det. Er det noen ledige billetter? Jeg har hørt at det er så... Nei, det begynner å bli lite igjen. Nå ser det jo sånn, vi er jo to barnelag da. Så det er jo 50-50 om du får sett meg eller ikke. Men ja, det begynner å bli få billetter igjen. Altså. Så hvis dere vil få sett det, så må dere være kjappe ute. Ja, det skal vi gjøre. Og så får vi bare kjøpe til mange da, sånn at vi er sikre på at vi får... Ja. Ja. Jeg har nok lagt ut et sted når jeg spiller. Jeg husker ikke akkurat det nå. Men, ja. Men nå med fjasa i 5 minutter, min feil mest, kanskje? Ja, nei, men jeg synes ikke det var feil. Jeg synes det var helt på sin plass, og rett og rimelig. Og så, ja, det blir mye reklame i starten her, Alexander. Ja, det blir det. Sånn er det. Vi slenger noen pitches, og så har vi sponsorer som har sponset en rekke Vikingpodden-episoder, og det er vi veldig glad for. Og det er ProPaint, billakering på hinna, og Lura billakering. Så de sponsorer denne episoden av Vikingpodden, og det er vi veldig takknemlige for. Du vil ikke si hvor Lura billakering er? Det er på Lura. Og hinna mindre... er på hinna, eller? Ja, Lura er så å si på hinna, men du må fortsette, hvis du kjører fra Stavanger og så kjører forbi hinna, så må du fortsette et stykke. Du kjører til Gausel og Forus, og så kommer du til Lura, så det ligger nærmere Sandnes da. Det hadde vært litt gøyere hvis du svarte på spørsmålet ditt. Nei, nå kan du lure, men den bare sklei forbi, så da går vi kanskje videre. Det gjør vi, det er jo denne Bodø-Glimt-kampen, bortekampen vi skal snakke mest om, og vi var jo i dag oppe i Nordland, i sånn lure solskinn, har jeg hørt rykter om, solskinn og veldig kaldt vær, og skulle spille bortekamp på en arena der vi må kunne si at vi har slitt de siste årene. Ja. 15 mål på de 3 siste kampene, tapt de siste årene, fikk en uavgjort i 21 vel, og siste gang vi vant var i 2016 eller der omkring, så det er en arena jeg som ikke har stor suksess på. Og ja, jeg vet ikke, forventninger før kampen, Elia, du snakket litt om at du hadde troen. Ja, i dag når jeg stod så var jeg... Altså, jeg hadde egentlig vært litt sånn, dette går ikke, men når jeg sto opp, så var jeg sånn, ja, i dag har jeg troen, og så la jeg ut en tweet om det da, og det skal jeg aldri gjøre igjen, for det visste seg jo ikke å være så bra. Men jeg hadde egentlig troen, altså, jeg hadde det. Du fikk hate og, på denne tweeten din? Nei, jeg har ikke fått hate på den, men bare, du følte skal ikke legge ut sånne tweets. Nei, det ble en jinx. Ja. Ja.
Ja, det er jo litt, jeg synes det har vært litt sånn flere ganger når man har vært oppe at, at man har troet. Og så selv om man har hatt mange mål i sekken, så har det jo vært sånn, det har ikke føltes som fem, altså forrige gang vi møtte de i Bodø i fjor vår, så var det tatt med 5-1. Mm. Det føltes ikke som en 5-1-kamp. Så det har liksom vært relativt jevnt da. Vi har klart å skåret en del mål på det også, og så har vi holdt med lenge, og så det raknet litt i slutten. Mm. Yes. Inngangen til kampen i dag, da, det var jo ingen overraskelser på laget. Det er nesten ikke vits å snakke om en gang, men det var jo denne skaden til Sondre Bjørsol da, som sørget for en endring fra starten på serieåpningen. Ja, jeg synes at det var, altså som kanskje forventet, jeg synes at Urbansic viste at han har gjort venstrebekken til sin, og har den så lenge det ikke noe uventet skjer. Og at Sander Svensen starter på kant, som er vel kanskje to av de plassene som har vært diskutert, er også forståelig så lenge Peter Kristiansen ikke har vært lenge nok i Viking til å få de relasjonene og kjenne hvordan Viking vil presse og sånn. Det tipper jeg at det vil ta en stund før han starter. Mm. Den posisjonen jeg kanskje håpte på at vi skulle få se en endring var Tangen på midten, der jeg synes Auklend har hadde også passet fint i dag da, men ja, ingen overraskelser i starten. Jeg synes liksom ingen spilte seg ut av laget på en måte mot Sarpsborg hjemme, så det var egentlig helt forventet, tenkte jeg. Så var det vel Tangen da jeg også tenkte på. Men om du satt hjemme og rev deg håret på onsdag eller igjen når Brøndby sa nei til at Viking skulle forvente seg Belonsen, at det ikke kom noen erstatter inn på høyrebekken? Om jeg gjorde det? Ja. Ja, det var jo kjipt selvfølgelig, men det var jo liksom det Viking også holdt på med når de holdt på å vinne ligaen, så jeg forstår jo fra Brunnbunds side. Viking gjorde det jo med litt viktigere spillere da, kanskje. Altså, Sebulonsen har jo vært litt ute i kulden i det siste, men det var egentlig ikke noe overraskelse, egentlig. Men synes du Viking burde da fått inn noen andre? Mm, på så kort tid så tror jeg ikke de hadde fått inn noe bra. Så må vi jo spørre før. Jeg synes jo det var dumt da at fullt med, altså utenlandskvoten er fulle, for da hadde det jo blitt litt mer alternativer igjen. Måtte liksom velge mellom en norsk igjen. Og når vi spør da om, ja, om vi hadde ønsket det å få inn en ny høyrebrekk, så er jo det også før vi spilte denne kampen, kan vi si, for vi var jo litt inne på det før, eller før de sparket i gang opp i Bodø-Lia, at vi var litt usikre på Vilja Vevatnet på høyrebrekk. Ja, jeg var i alle fall det. Men det gikk jo fint. Ja, og det kom jeg inn på, men bare før vi slipper den ballen helt, så synes jeg jo at altså, det er i hvert fall greit å nevne da, at Viking, det burde ikke komme som et sjokk, den situasjonen vi sto i, at Bjørsol får en skade. Det har jo skjedd før. Ja, selv om man spilte, hva det var, 20 av 30 kamper i fjor, så er det jo litt sårbart å gå inn i sesongen med i realiteten en høyrebekk, som da var Sondre Bjørsol. Så Viking burde nok ha hentet en høyrebekk litt tidligere. Ja, det er jo, jeg er jo enig, altså man vet jo den skadehistorikken med Sondre Bjørsol, og så er det jo en endring fra fjoråret da. Det er jo at den foretrukne vikarierende høyrebekken, når både Sondre Bjørsol og Herman Haugen er ute i fjor, var jo det Jan-Erik Dølanle. Da var jo Vilja Vevatnet, i hvert fall i den posisjonen, fjerde valg. Så det hadde gjort en endring nå da. Ja, og så det er jo en vanskelig vurdering også, eller vanskelig avveining for Viking, for de må jo selvfølgelig se det langsiktig, og det, altså du skal hente inn en høyrebekk som er bedre enn da Viljar, som er på en måte backupen, og ja, helst en som er fornøyd med å være et andre valg bak Bjørsol når Bjørsol er frisk. Det er litt vanskelig å finne en spiller som på en måte passer den beskrivelsen som, ja. Og som 100%. Også er norsk. Ja. Som du var inne på, Elia. Ja, og det, altså det kunne en jo funnet en vei rundt. Hvis det var frem til sommeren, så kunne du fjerne Frank Olino fra troppen, for det er sånn du registrerer en tropp og melder inn en tropp. Og da kunne ikke han spilt for Viking sitt A-lag, da kunne han spilt for Viking 2, og ikke for A-laget, og det,
en rutinert spiller ville jo blitt rasende, men for noen spillere så kunne han på en måte tålt det for et halvt år, når han likevel er så ung og fersk og ny, og ikke forventer å spille for første laget likevel. Men vi er der med. Vi har ikke noen andre enn de vi har, og kanskje det er like greit. Ja, i hvert fall altså når man ser denne kampen her på høyre bekkplassen isolert sett, og det skal vi jo snakke litt mer om. Så. Det var veldig fokus for kampen, vil jeg være, at han skulle være vårt svake punkt i dag, og at Bodø/Glimt kom til å kjøre på den siden, og Jens Petter Hauge skulle få kose seg, og folk var ganske negative. Så Viljar, han meldte vel før kampen til Aftenbladet at han skulle motbevise kritikerne, så ja. Ja, det vil jeg si han gjorde. Med fasit i hånden, absolutt. Altså det, vi skal snakke oss gjennom kampen nå, men vi kan jo røpe såpass at vi var jo kjapt ute med å si at Vevatnet var den vi anså som å ha vært Vikings beste. Og det synes jo vi også er kult. Vi kan jo bare være ærlige på det, at det var veldig kult å kunne ta det valget da, basert på innsatsen, og så er det flere som var gode hos Viking i dag, selv om denne med tap. Skal vi snakke oss gjennom første og andre omgang da, eller? Synes det. Det er jo litt som forventet at kampbildet der Bodø/Glimt har ballen mest og spiller Viking lave. De får en sjanse etter 12 minutter, der det blir ganske kaos inn i feltet. Jeg må ikke skrive hvem som skal ta disse her, men... Ja, bare snakk du, Lars, vi husker jo den, jeg tror TV-seeren, eller de som så kampen på TV, eller var på stadion selv, vil huske denne her også, når Vilja Vevatnet, da nevnte Vilja Vevatnet nede på 1 meter, og må liksom blokkere med hele kroppen. Det er sånn klabb og babb inne i feltet, det er veldig farlig. Ja, ballen går opp i hånden til Viljar først, og så spretter han litt i boksen, og så ender det vel med at Viljar liggende får hodet på ballen, og at han da triller inn i armene til Gunnarsson. Det var skummelt. Altså, vanskelig å få med seg hva som skjedde der. Det var bare, skjedde så ekstremt fort. Ja, og ble ropt på hens. Ja. Ropt på hens, og vi fryktet at ballen også var inne. Men det var han ikke med god margin da. Men den første halvtimen, sånn generelt sett, så synes jeg at Bodø/Glimt styrer, og Viking egentlig forsvarer seg ganske bra, for det at de klarer jo ikke å skape disse helt store sjansene, Bodø/Glimt. Nei, de gjør ikke det, og... Det som er bra da, er jo at man ser at Viking er veldig godt forberedt her, og vi nevner at Vilja Vevatn har en god kamp, og det har han jo blant annet fordi at de er veldig disiplinerte i det hele tatt, men også det er mye hjelp å få fra Vilja på høyre siden der. Ble du overrasket over hvor offensiv Vilja var? Ja, det ble jeg faktisk. Det var jo snakk om, eller altså, Svensen ble byttet av mot Sarpsborg, sa Morten til oss, fordi at Viljar er litt mer sånn defensiv enn Bjørsol, og det som er greia med Svensen og Bjørsol er at Svensen liksom går inn som en tier da, og Bjørsol da går opp på vingen liksom. Men det gjør ikke Viljar, så jeg ble overrasket over at han gikk så offensivt, og det funket jo. Hadde jo noen innlegg, gode innlegg også. Han var god fremover i banen. Han var det. Ja, for han fikk vel også kommentar fra kommentatoren at han fyller rollen. Sånn som Bjørsol, han spiller høyrebekk, sånn som Bjørsol. Ja, ja. Det var litt overraskende, og det var litt derfor jeg var litt spent på om Svensen skulle få spille, for nettopp på grunn av dette, og om at det ville være mer bakrom for Viking, kanskje at Kristiansen, som er mer, jeg vet ikke, klassisk sånn ving-angrepsspiller-type, utenfor det jeg har sett, kanskje skulle få sjansen, men det som er fordelen med Svensen er jo han kjenner presse, han bidrar bra defensivt. Så, ja. Så synes jeg også den tierrollen, eller ja, som du refererer til, Elia, her, da, at høyre kanten, da, Sander Svensen, blir en tier. Det betyr jo at han går mer inn i banen og skal liksom linke opp med spissen. Da. Jeg synes jo den rollen er veldig utakknemlig for Sander Svensen. Jeg synes han blir ofte seende litt dårlig ut, og i dag er det mot en god motstander, men også i andre kamper at han kan bli litt sånn anonym. Jeg vet ikke om det er noe med rollen eller hvordan han fyller den rollen, men det er klart at hvis det er kamper, sånn som i dag, der Sander Svensen er litt involvert, så ser han jo heller ikke blendende god ut. Nei, for han blir ikke brukt så mye, og det tror jeg Morten Jensen er inne på i etter kamp, når han snakker med TV 2, at
det er ofte rom der, og Svensen er, synes jeg i hvert fall, stort sett god å identifisere disse rommene, så blir det ikke brukt. Og Tangen er litt i samme rolle på, over på andre siden av Salvesen, så blir jo også Tangen en sånn offensiv midtbanespiller, når Viking angriper, i hvert fall i etablert spill. Og der klarer vi ikke å utnytte godt nok i dag da. Så synes jeg, i den første halvtimen spesielt, så ser man liksom at Harald Nilsen Tangen, han er mer involvert, men han gjør også mer dårlige valg og upresise avleveringer når Viking skal prøve å etablere et angrepsspill. Han var liksom daffe. Han var bare slang litt rundt der, følte jeg. Han har jo dette kroppsspråket, ja, som du er inne på, Lia, som taler litt mot seg også. Ser ikke like sharp ut som en del av de andre. Slår ballen ut ved sidelinjen når han skal slå en passning på 5 meter til 3-pitch, liksom. Det er litt sånn, ja. Det føles veldig unødvendig. Og så vet jeg at, ja, det er lett å sitte og si det, men ja. Og hva var passningssikkerhetsprosenten på Bell og Jasper Klaas etter første omgang? Jeg tror du kommenterte det. Eller på noe sånn 92 eller 95 eller noe sånt. Der omkring i hvert fall. Gått opp på 90-tallet på de to, og Tangen en del hakk under dessverre. 70 et eller annet, tror jeg. Ja, og hadde noen involveringer som var veldig svake, så det er jo sånn man, sånn som dessverre setter seg litt da. Men hvordan synes du første omgangen utvikler seg her, Lia? Nei, Viking greier å holde ballen litt mer i laget, synes jeg, og overtar litt, og så, ja, Viljar, som sagt, blir veldig, eller gode offensiv, og så er det vel, når vi kommer til den sjansen til Svensen. Ja, for det er vel en, Viking har en god sjans, skikkelig god sjanse da i første omgang. Jeg synes vi skal ta den etter 30 minutter først, for det, vi har nettopp snakket om Viljar offensivt. Å ja. Ja. Jeg så ikke den. Ja. Det er et utspill, tror jeg, for, eller en lang ball fremover i hvert fall, som Salvesen stusser videre, og Viljar er ikke i bakrom, men i hvert fall i mellomrom, og blir liggende som spiss. Han er Vikings fremste mann. Fører ball, og så dytter han ut til Trippic, som gjør et godt innlegg til Salvesen som hedde, og der hvis Viljar hadde hatt litt mer erfaring som spiss, så hadde han vært litt lenger fremme når den heddingen går, for det er ikke langt fra at han får en fot som pirker den ballen forbi Haiken. Det kunne blitt enda mer farlig enn det ble, men det er liksom første gang Viking kommer med noe ordentlig da. Det er en corner vel før dette, men dette er den første. Ja, og driver fint opp i banen her, Viljar, som ja, dere vel begge er inne på, og hadde en del sånn, hva skal jeg si, farlig ned litt langs krittet, men var et par anledninger der han også skar inn i banen og gjør de vurderingene på en god måte, og blir sånn sett, ja, plukker opp en ekstra dimensjon da, å spille på, ved at han tør å gå inn i banen, Viljar, så. Og rundt her, etter denne sjansen, i det 30. minutt, så synes jeg Viking tar litt over og klarer å etablere spill på Bodø/Glimt sin banehalvdel. Det er deilig for oss som ser på at du ligger ikke og forsvarer deg hele veien, men du kommer faktisk til litt, og Viking får en ganske stor sjanse etter 42 minutter, cirka. Det var denne du var inne på, Elia. Ja, skal jeg ta den? Ja. Nei, ja, det er jo Jasbek som, jeg husker ikke helt i hodet, men han gjør en finte eller noe sånt som gjør at han har Vilja veldig åpen for seg, og i sentralen til Vilja som ligger på kanten rett ut for boks, tror jeg, så har Vilja et veldig fint innlegg til Sander Svensen, som header den rett på keeper. Så det, ja, det er vel den største sjansen Viking hadde, ja, i første omgang. Kampen også, ja, kanskje hele kampen. Men i hvert fall første omgang, ja. Det er god trøkk i den headingen fra Sander Svensen, som har skårt et mål i hvert fall på HV før. Vet ikke om det er flere for Viking. Mot Odd. Mot Odd i fjor. Sånn, klarer han å få den styrt litt lenger ut til en av sidene, så er det veldig fort mål. For han får tatt den i fart, ja, men det er det at han treffer relativt rett på keeper der. Ja, og det er et godt innlegg, som du sier, Elia, da han... Det er ingen tvil om hva Vilja vil med det innlegget, for han legger det litt sånn skrått ut, og løpet til Svensen er timer perfekt, så han angriper det med fart. Så det er en, Det er jo en god heading, ja. Det bare går ikke riktig plass. Ja. Jeg synes jo også at Viking, etter denne store sjansen,
slipper seg litt ned. De er gode i det høyere presset i store deler av første omgangen, og det er veldig viktig, fordi selv om Viking har tatt steg med å ligge lavt og forsvare seg, som vi ser i dag, det virker veldig solid og mye tryggere mot en god motstander enn tidligere kamper mot Bodø-Glimt. Men akkurat her på slutten av første omgang, etter Viking har denne gode sjansen ved Sander Svensen, så synes jeg de skrur av på en måte 3-4 minutter for tidlig, og er klar for pause, men glemmer litt at man må faktisk spille ut hele første omgangen. Og jeg er litt redd for å gå til pause med å ligge under, etter å ha liksom tatt litt over. Ja. Så, og det er ganske bra trøkk fra Bodø-Glimt også her inn mot pause, og jeg vil trekke frem en situasjon i det andre tilleggsminuttet, tror jeg, der Bodø-Glimt bare liksom, de får skikkelig sånn powerplay i rundt Viking 16 meter, og så plutselig er Nino Sigeli helt ledig på Bodø-Glimt, altså inne i 16 meter, og så Tripic her, han kommer susen inn, en god takling, får ballen vekk, jeg tror det ble corner, men i hvert fall du ser etterpå, så reiser han seg opp, og så jubler, feirer taklingen, og så tar han en sånn der bryst mot, jeg vet ikke om det er Langås, og det er sånn, det er godt å se da, at det trøkkes til litt. Men før dette så mener jeg jo at Tripic er jo en av de som ikke er med å på en måte løfte laget. Han står igjen og venter på 18-20 meter etter Viking har klarert. Mulig at det er sånn de ønsker å gjøre det, at det er bevisst, men for meg så virker det som at i stedet for å prøve å hindre at Bodø-Glimt kommer i en ny bølge, så blir de veldig avventende og bare legger seg bakpå og venter på neste bølge. Så, ja. Ja, men igjen så er det veldig sjeldent at, at Bodø-Glimt klarer å skape de farlige, store farlighetene, for at litt sånn som publikum også holder på, så kombinert med Bodø-Glimt ut på banen, så føles det litt sånn håndballkamp innimellom, der de triller ball rundt 16, frem og tilbake, leter etter noe gjennombrudd, men finner det ikke. Så Viking står egentlig godt, og selv om jeg er litt redde for 1-0, for det er liksom, du vet at Bodø-Glimt har så mye kvalitet i det laget, at det er en genial passning til som skal til, men Viking forhindrer det, og de er gode i det lave presset, så jeg tror de føler seg ganske komfortable med å ri den inn til pause. Ja. Jeg mener de er litt nonchalange, men jeg hører hva du sier, Lars, at de er absolutt bedre i det som vel kalles en lav blokk da, enn det de har vært i de forrige bortekampene mot Glimt. Du har jo notert en del ting her da i andre omgangen, og Lars, jeg vet ikke, det er jo ingen endringer til pause, det er ikke noe spesielt som skjer, annet enn at TV2 er veldig fornøyd med at de ikke har reklame i pausen. Ja. Og det er jo egentlig kjekt, men det ble litt sånn at det ble fokus i dag, så, og at jeg hadde glemt litt at det måtte være... De sa vel sånn tre ganger at ja, når dommeren blåser i fløyter nede i tunnelen der, da betyr det at spillerne snart kommer ut, måtte liksom ha litt tid. Ha litt å prate om. Ja. Ja. Spillerne var litt senere ut, så da ble det litt sånn tom prat fra TV2, men jeg vil gi de ros for å spare oss for reklame, og at det var tidvis interessante ting også, som ble sagt i den pausen, så det synes jeg var bra. Og ikke ellers noe merkbart, og begge lag kommer vel ut med de samme 11 etter pause. Ja, ingen er vel sånn helt fornøyde med første omgangen, og det synes jeg er greit. Viking jeg synes de ser litt bedre ut i andre omgang enn de gjorde i starten av første, i hvert fall. Etter 56 minutter så får man corner, Viljar vinner duellen i boksen, og så redder Haikin, og så skyter han ut eller kaster ut, og så er Viljar der og bare legger den ned på brystet, bryter utspillet og finner ikke om det er Bell han finner eller Tripic, det er Tripic som får lagt inn, og det er vel her da at vi må ta en liten sånn der pekefinger mot Harlin liksom, Tangen igjen. Innlegget til Tripic går langt på bakre stolpe, og Salvesen er der, og det er liksom lite han kan gjøre med den. Ja, for det er nesten død vinkel for Salvesen. Ja. Ja.
Og Tangen går på et løp inn i boks, som jo er en god ting. Altså, indre løperne må angripe rom, og det gjør vel også om det er Svensen, eller ja. Det er en tæren i alle fall. Ja. Men det som er når headingen fra Salvesen går, så har Harald Nilsen Tangen gått for langt. Han har gjort seg selv... Han har gjort seg selv, satt seg selv ut av situasjonen da. Det, han kan ikke utrette noe der, for det at han er gjemt bak både keeper og en Bodø-Glimt-spiller. Hvis han hadde holdt igjen løpet sitt litt, så kunne han både angrepe det rommet som han nå står i, men han kunne også søkt ut der ballen faktisk havner, for Salvesen prøver å hedde ballen litt sånn tilbake, både bakover i banen og tilbake der han kom fra. Og hvis en legger merke til hvor Patrick Berg, nummer 7 på Bodø-Glimt, står, så mener jo det der Tangen burde vært når headingen fra Salvesen går. Og det er jo Berg som får tak i ballen og får klarert. Så det blir ikke farlig, men hvis Tangen hadde holdt løpet sitt litt, så kunne det fort blitt en stor mulighet for Viking. Og det er vel også noe sant, som har vært snakket om på, kall det på forskjellige måter da, før sesongen nå, med dette behovet for en målfarlig indreløper, er vel det som noen har hatt høyt oppe på ønskelist, da, fordi Tangen har skåret noen mål han, og det har Jasbekk også, men det er, ja, det er klart at folk ønsker seg en målfarlig indreløper, og vi ser kanskje her litt sånn prov på da, at det er noe med timing og deler av spillet som for eksempel Tangen her ikke er så veldig god på da. Jeg vet ikke om det er noe dere har snakket litt om, Elia, i Drømmen Leve, dette med hvem som skal score målene for Viking, og ja, nå var jo Sebastian Sebulonsen kan jo spille indre løper og ha vel litt mål i seg. Nei, jeg har vært ganske tydelig på at vi bare får en midtbanespiller som skårer flere mål, og jeg tenker at Tangen ikke er den, og heller ikke Jasbekk. Og så har jeg tenkt at Sondre Auklund denne sesongen kan bli den spilleren. Det er det jeg tror, for han så er jo det skudd han hadde nå mot Rosenborg i den treningskampen, det er jo altså han kan skyte, han kan score, tror jeg, så jeg tror det blir han denne sesongen. Og så, ja, de som skal score mål for Viking, føler jo det er Trippic, og så vil jeg ha mer mål fra Salvesen i år. Jeg tror det blir litt sånn fordelt i Viking, litt som det sikkert blir også i Bodø-Glimt. Det blir fordelt utover mange, hvem som skårer mål for Viking. Så håper jeg jo at vi får en som bikker 15 mål da. Det bør vi jo ha, en spiller som skårer mer enn 15 mål. Så, hvem tror du det blir? Jeg sa vel i den siste episoden vi hadde før sesongstart at jeg håpte på Peter Kristiansen, at han ble toppscorer for Viking med over 15 mål. Det skal vel litt til, men han eller Salvesen da? Det er jo det som er også med, igjen, da, du er jo ikke, eller du er jo en veldig god spiss i Eliteserien hvis du skårer over 20 mål for eksempel, og hvis du ikke har denne toppscorerspissen som putter over 20, så er du nødt til å ha kanter og midtbanespillere som stepper opp og nærmer seg og lukter på seg 10 mål da. Og der er det jo, Tangen har noe i seg med skudd og sånne ting, men der også er det jo kanskje et knepp under Trippic for eksempel, og da gjerne ha en indre løper som kan få noen sånne tap-ins og ta noen smarte løp, som for eksempel Kristoffer Løkberg har litt av, men han er jo litt bak i køen da. Det er sånn å ha en tilstedeværelse som skaper frykt og kaos, det mangler Viking litt, sånn jeg ser det. Altså, Salvesen, ja, Trippic, ja, Svensen, delvis, Tangen, Jasbekk, Bell, ikke helt der. De er gode i den fasen før, og ja. Og så er det vel igjen noen mye, hva skal jeg si, plukke på Tangen, og det er ikke meningen det, men Jasbekk også ligger jo ofte dypere enn Tangen. Tangen er liksom en av de spillerne som driver frem, og Jasbekk kan jo legge seg som en dyp midtbanespiller tidvis også i det oppbyggende spillet. Og noe av det som jeg tror jeg på en måte etterlyse her, da, er jo det som Nick D'Agostino i den ekstreme enden av den pondusen og den der jeg gir meg ikke før enten ballen i mål eller jeg har lagt et frispark på en måte, som skaper liksom frykt og at forsvarsspilleren alltid må forholde seg til at det skjer noe. Så, og det kan, Tangen kan jo
kan jo ta noen steg der også, så jeg skal ikke si at han er ubrukelig, for det er han jo ikke. Nei, nå, ja. Ja, jeg tenker jo at det liksom, nå har han jo hatt noen sesonger på seg, og jeg tenker jo liksom det er denne sesongen, det må skje noe da, hvis det, hvis vi skal fortsette ha han på laget på en måte. Mm. Ja, jeg tok det litt, litt ut på vidden og gjorde det til en litt sånn større diskusjon om midtbanen og målskåret, men vi kan jo snappe tilbake her i kronologien, for vi var vel i de... 56. minutter nå. Ja. Så vi, Bodø/Glimt kommer jo, altså det er sånn, kampen som blir Bodø/Glimt, har mye folk rundt Viking sin boks, litt som vi nevnte i sted. Det jeg synes vi ser et eksempel på i det 59. minutt, er den der... viljen til å forsvare seg og trøkken og liksom at du klarer å få mange folk opp i ballfører og gjøre det vanskelig for Bodø/Glimt å få til noe. Og her er det eksemplifisert med at det ender med Bell og Tang og Bell og Vevatnet som følger en mann og Bell som gjør en god involvering og liksom kaster seg inn foran og får ballen vekk. Og så vil jeg og selv om Morten Jensen sa at vi ikke var gode nok med ball, så synes jeg veldig ofte at vi er gode i den første fasen når vi vinner ballen tilbake og klarer å finne en mann. Det synes jeg særlig frem til vi kommer halvveis ut i andre omgang at vi faktisk er gode på å klare å vinne ballen og holde den i laget og under press. Der synes jeg Viking som lag har tatt steg fra i fjor. Mhm. Bell er jo en ja. Nøkkelspiller her. Og er jo en endring holdt de på seg som har kommet inn og er god i den delen. Jasbek hadde en liten down i andre omgang og med noen feilpassninger, men har noen av de samme egenskapene, selv om Bell er vel ganske ekstrem, eller i hvert fall veldig god i den delen av spillet. Han fikk vel en kommentar fra Mathisen at han ikke hadde trødd feil en eneste gang i dag, Bell. Mhm. Nei, Bell var god i dag. Vær enig. Ja. Han setter også opp Trippic i det 61. minutt. Ja, litt, et par sånne løskrutt situasjoner der, men Bell setter opp Trippic, som du sier, Lars, og Trippic prøver å curle, og den det blir kontrollert utenfor av keeper Haiken i målet til ja. Godeste Bodø/Glimt. Og så er det et skudd fra cirka samme plass 9 minutter senere, det 70. minutt, og da er det Sander Svensen som ender opp med å skyte i en situasjon da, der han må skyte med sin venstre fot og prøve å skru ballen utover. Den ballen går også utenfor, og litt sånn vanskelig for Svensen der. Ja, for det er et langt oppspill som Salvesen legger til Svensen, og der hvis Salvesen bare hadde sett andre sider der, så hadde Bell vært også i en farlig posisjon og kunne i neste omgang spilt den til Svensen, så det ble liksom det ble aldri det helt store. Så ja. Patrick Gunnarsson har jo også frem til dette på en måte hatt en ganske god kamp, minus 4 relativt umotiverte passningsfeil der han bare slår ballen utover sidelinjen, men det er greit involvert i andre deler av spillet og er der han må være, og den beste redningen han har er jo i det 77. minutt. Elia, husker du denne situasjonen da? Jo, det er den Høg sin sjanse. Ja, nei, jeg husker ikke akkurat helt så skjedde det, men det er jo altså Kasper Høg får stått helt alene og kan bare skyte rett på mål, og så får Gunnarsson en veldig god redning på den, og så kommer han seg ut av boks, og så er det prøve en Bodø/Glimt-spiller å ta innlegg i boks igjen. Fordi det er en del Glimt-spillere der, og så hopper Gunnarsson da og får ballen på den og lander på skuldre og får litt vondt. Ja. Og det er en liten pause i spillet. For de som bare hører på det, så sier du det med et lite glimt i øya. Ja. Lander og får litt vondt. Det som skjer er jo at både Bodø/Glimt og Viking gjør bytter i det 76. minutt. Mm. Altså rett før dette. Ja. Og det skaper jo en ny dynamikk og røre litt i gryter da. Så Langås er litt slurvete, og det er han som mister ballen der. Han hadde en god kamp, men litt sånn prøve på en litt vanskelig passning rett i denne vonde ballen,
og da kan Bodø/Glimt komme på høyre siden sin. Og det er liksom typisk når du gjør, når du gjør bytter, der, da er det litt nye konstellasjoner og nye ting som skjer. Og det tror jeg vi ser, og jeg tror det er derfor at Gunnarsson tar en taktisk skade, sånn at på en måte Viking kan få samle seg igjen da. Mm. Og det er de byttene du refererer til her, altså, så Høg kom jo inn spiss på Bodø/Glimt, og er jo en litt sånn target-spiss, mens byttene til Viking er jo Tangen og Svensen ut, og så kommer Sondre Aukland inn på kanten, og Døland Le kommer inn som indre løper. Så Viking sine bytter sånn sett er jo ikke med å rokke ved det defensive fundamentet da. Nei, men det er jo det å finne Santisse som kom inn på midten der da. Altså Janne inn på midten. Men Bodø/Glimt sine bytter er jo mer det som utløser det. For Sørli som kom inn er jo en kantspiller. Han er vel den som legger inn, tror jeg. Og så er det jo Høg som er der. Høg er jo en spiss. Mens Mikkelsen som kom inn, han er jo mer en sånn offensiv midtbane som ikke er en sånn goal-getter-type da. Det er det du ser med Høg, han er liksom, han er inne i boks der han skal være, og har en rapp avslutning, så Diop er det vanskelig for Diop å komme tett nok opp i for å forhindre den avslutningen til Høg. Så går det jo dessverre bare 5 minutter før Bodø/Glimt virkelig har ballen i nettet. Målet som blir godkjent krediteres Ulrik Saltnes. Vi så jo dette da med noen som påstår at de er glad i Viking, og som kåler at Bodø/Glimt kommer til å score. Og det ja, er vondt, men det gjør de jo i hvert fall. Hvordan så du kampen på dette tidspunktet, Elias? Trodde du vi skulle klare å ride inn, eller til og med få et heldig mål, eller? Jeg sa rett før det målet, dette tror jeg blir 0-0. Det kommer ikke til å skje noe mer nå, så er det vel Tripic som lager frisparket. Og så blir jeg litt nervøs, og så sier jo en, skårer de vel. Og så ser det ut som offside. Ja. Men så er det Bell som, han står liksom riktig, men han lener seg da, som gjør at Saltnes blir onside. Den er en hårfin, den ser veldig offside ut. Men Bell har jo, han lener seg feil vei og har vel tatt et halvt steg lenger bak enn resten av linjen til Viking, altså som du sier. Og så er vi jo veldig glad i Bell sine kraller, men her stakk de litt for langt inn. Ja, altså. Et eller annet, men det er jo linjen, er grei, og Bell er jo litt ut av linjen, mer enn å lene seg, mener jeg. Og igjen, det er jo frispark som du sier, Lia. Tripic har lagd et litt unødvendig frispark. Det er helt greit å blåse frispark i den situasjonen. Han river og drar litt i, er det Sørli på Bodø/Glimt? Nå er jeg litt usikker på om det er han eller, nei, det er han trønderen, Bekken Sjøvold, tror jeg, som er fremme. Det er unødvendig, og det er litt, det er greit frispark, men det er litt billig, føles det som. Men det er, det er vel ikke noe å si på det. Nei, så men du skulle gjerne hatt, altså Tripic var god i dag, synes jeg, veldig, veldig påskudd og vil veldig mye, og har noen veldig bra matchavgjørende involveringer også, med spesielt takling som vi nevnte på slutten av første omgang, men skulle gjerne ha vært bittelitt kjøligere her, og ikke reve ned, sånn at det er jo en farlig posisjon for dette frisparket på Bodø/Glimt sin høyre side. Ja, og det er en situasjon der jeg opplever i hvert fall at Viking har grei kontroll. De ligger jo i rammer, så dette, så det er jo et etablert angrep, så det er liksom ikke en kontring eller noe sånt som må forhindres, så ja. Det er synd, og det er godt slått, og det er bra stupt av Saltnes, og så er det kjedelig at det var Bell som opphevde offsiden, for der ligger Viking i en god linje, og Saltnes ligger litt inn forbi. Så du ser jo Vikingspillerne opp med armen med en gang. Og så er det jo Saltnes også som forstår litt alene her. Det er en litt sånn uforståelig defensiv organisering av Viking. Ja, jeg er ikke glad du nevner det. Vi så jo litt på denne her et par ganger, og er det Jasbek som, nei, Tripic, hva er det som skjer der, eller husker du det? Det er jo,
Nei, jo, ja. Det er Jasbek og Tripic som er på samme person. Jeg husker ikke akkurat hvem det var. Bjørkan, da, tror jeg. Ja, på Bjørkan. Og da blir Saltnes stående alene. Så har, eller nei, Langås har liksom Saltnes og en T i sin zone. De opp helt alene. Og det, ja, det så bare litt rart ut, måten de liksom... Ja, det blir en sånn blanding av zone. De prøver å holde zonene sine, ser det ut som viking, samtidig som noen prøver å ta mann. Sånn zone, forsvar bortsett fra Tripic og Jasbek som skal ta Bjørkan. Ja, begge de står og klemmer på han, liksom. Ja, det var voldsomt, så de holdt han. De tre står jo oppå hverandre, Bjørkan, Tripic og Jasbek, i det frisparket går. Og bak de tre så ligger Ulrik Saltnes da helt alene, mens Langås på en måte er nødt til å dekke rom og kan ikke gå tett oppi. Det er ulogisk for meg også at han skal gå tett oppi godeste målskårer Saltnes her. Ja, for den andre spilleren der er jo Gundersen, som er en farlig hodespiller. Så det Langås blir satt i en vanskelig og nærmest umulig situasjon når frisparket kommer der det kommer. Så, og tilsvarende, Diop har jo et rom han skal dekke. Ja. Det var et interessant hørt hva de selv sa om denne situasjonen. Det er i hvert fall to-tre ting der som går galt. Men hva tenker dere? Tenker dere at enten Jasbek eller Tripic burde vært på Saltnes? Eller liksom? Ja, enten må de, hvis det er en blanding av zone og mann-mann-markering der, så må jo noen enten ta det rommet, eller så må de ta mannen. Og de gjør ingen av delene. Ingen har den zonen, og ingen har han mannen. Ja, det føles jo ganske logisk at i stedet for å være to på en, så burde de hatt hver sin. Men ja, nei, hvis vi husker det, får vi spørre dem om vurderingen er der, for det er litt interessant å vite hva de har fått beskjed om, og hvorfor de velger å gjøre som de gjør. Om dette føyer seg litt sånn inn i rekken også, av litt sånn Tripic på godt og vondt, er det fair å si? Kanskje, muligens. Vil mye... Og vil av og til bittelitt for mye. Ja, det kan være faktisk. Ja, jeg... Jeg har ikke fasit i den situasjonen, så godt mulig Tripic gjør akkurat som han har blitt fortalt. Det, ja. Men var det var Jasbek som var den andre? Ja. Ja, fordi Viking har jo... Gjør jo de to byttene vi har snakket om, og så noen minutter etter målet så kommer det tre bytter, så noen av dem kanskje skulle kommet litt før. Kan jeg forskuttere litt nå, men... Ja, men er disse byttene også? Det er jo et resultat av at Bodø Glimt har skåret i det 82. minutt, og så kommer byttene i det 86. minutt. Ja, men jeg tenker det sånn, D'Agostino for eksempel, som... Ja, men da er jeg enig i det, for jeg vil ikke ha noe trippelbytte på 0-0. De gjør jo rent stopperbytte her, som jeg alltid synes er litt merkelig. Nå får ikke det noen negativ konsekvens her, men i alle fall på 0-0 så vil jeg ikke ha noe rent stopperbytte. Det ser jeg ingen grunn til. Nei, det er litt rart på å nevne i 86 minutter, så har Salvesen et skudd som kunne blitt farlig. Det går via en Bodø-Glimt-spiller over mål. Mm. Men i 87 minutter så er det jo Diop, Urbansic og Jasbek som går ut, og så kommer Stensnes, Kristiansen og Daggers inn. Og da spiller jo Viking med D'Agostino, Kristiansen og Salvesen og Tripic samtidig. Og klarer ikke helt å se hva formasjonen de etablerer der, men det er nesten en 4-4 fremme, og Auklend trekkes ned i midtbanen. Men jeg synes, for Bodø Glimt har tatt mye over her, og de har hatt et ganske bra trøkk ganske lenge, så at det målet kommer der er ikke sånn sjokkerende, selv om du, Elia, sa at du følte deg trygg på at det ble 0-0, så er det litt sånn, når du blir liggende såpass mye å forsvare deg. Men det er jo likevel, altså, som jeg har nevnt også, jeg synes jo Viking har bedre kontroll i den lave blokken, og de har vel egentlig bare en veldig god sjanse her Bodø Glimt i hele andre omgang, og det er denne sjansen til Høg, som kommer 5 minutter før målet, der han får skyte for sånn 7 meter, og egentlig... Jeg synes jeg også har en veldig god avslutning, men det er en veldig god retning av Gunnarsson. Mm. Så sammenlignet igjen, da, det er lett å gå tilbake til de tidligere årene der Bodø Glimt har endt opp med å putte veldig mange mål på oss. Men her synes jeg jo Bodø Glimt er kanskje bedre i dag enn Viking, men de er mer, det føles mer som de er sånn
ja, XG'en sier jo vel at de er 0,3 mål bedre enn oss. Og det, det er sånn det føles også. Dette virker som en 0-0-kamp for meg. Ja, Viking tar jo høyde for det og liksom legger det i planen at de skal forsvare seg mye og ta tid når de kan og angripe når de har muligheten. Det synes jo de gjør på en måte ganske bra, men at de er litt for dårlige med ball, litt for dårlige til å utnytte de mellomrommene som finnes med Tangen og Svensen, som er nevnt. Og så blir det sånn kaos på slutten der, der Viking satser alt på å få en utligning, og det er jo relativt nære da. Det er en corner som Finn Salvesen blir aldri helt farlig. Det, det er etter dette skuddet til Salvesen som går over, det er jo da buttene kommer, det er i den corneren. Også det når Viking skal ta corner, at buttene blir gjort. Bell skyter etter en corner, det blir blokkert. Det er egentlig bare en gang at det er litt sånn for reise oss i stolen, og det føles at det er farlig, for det er jo vår venstre bekk for anledningen, Jan-Erik Delandløy, som drar av en mann og fyrer løs. Ja, han har jo blitt trukket ned her da når Urbansic går ut i det 86. minutt. Og fin forsering, han Bodø/Glimt også slurver vel litt her, kan man si, i presset, kunne vært tettere på, og det gir Janni mulighet til å skyte fra, det vel nesten 30 meter, og ja, får veldig god klem på skuddet. Bodø/Glimt-keeperen redder med sin høyre arm, får slått ballen videre, og hadde skuddet gått en halv til en meter lenger, ja, mot hjørna, så hadde Janni puttet den i mål. Så veldig fint skudd, god redning. Synd at han ikke fikk han bittelitt mer til siden. Og vet du hvem som ble best Glimt-spiller på statistikk-siden til både SofaScore og Fotmob, hvis jeg ikke tar helt feil? Det var vel keeperen til Glimt. Var det ikke det? Jo, keeper til Glimt, Nikita Eiken, skår best på statistikkene. De sier jo litt om at Bodø/Glimt ikke lyktes med alt da. Bortsett fra det viktigste, skårer mer mål enn motstanderen. Hvem, vet dere hvem som skår best på Viking? Ja, det vet jeg. Det har vi vel sjekket. Og det er jo fint når statistikken underbygger det vi også har ment til denne kampen, og det er jo høyrebekke Viljar Vevatnet. Ja, han er jo delaktig i det vikingskapet og god defensivt. Kampen ebber jo ut. Det, ja, som sagt, det var den skuddet som ble den store sjansen, og cornerene ble ikke utnyttet godt nok, og så er kampen over. Så vi kan se over i oppsummeringen og de vikingsspillere børs, som vi kaller det. Ja, men kan du ta det, Lia? Altså, hvem synes du, når vi nevnte Viljar Vevatnet ganske mye, men hvem andre synes du var gode for Viking i dag? Nei, ja, jo. Ja, Vevatnet. Også Bell var god. Altså, han har vært skikkelig god disse to kampene. Nå synes jeg var virkelig en forsterkning i dette vikinglaget. Mye bedre enn Solbakken, synes jeg. Og så synes jeg at Zlatko er jo, det er jo han som på en måte gjør det mest offensive, synes jeg, og så blir det litt sånn, altså han blir jo veldig ivrig i sånne kamper, og lager kanskje litt unødvendig frispark, som du sier, og litt sånt, men det er viktig å ha en sånn på laget, sånn som, han hadde jo to veldig gode taklinger inn i boks, og sånt i dag, synes jeg. Virkelig at power, synes jeg, han Zlatko enda mer enn i fjor i de to første kampene i årets sesong. 100%. Han vinner ballen tilbake til en corner. Nydelig vilje og innsats. Jeg synes også han er god, men jeg synes at forsvarsrekker var fortjener skreit, ikke bare Viljar. Jeg synes stort sett at Langås igjen leverer en solid kamp. Jeg så noen som skrev, og det burde jeg jo notert min navn, men hva var det han skrev? Jeg kommenterte vel på en video vi la ut. Breka hu. Ja. Langås har vist at han har tatt steg i vinter og vil ha den stoppeplassen også når Stensnes er tilbake for fullt. I dag så får jeg en sånn vibe av at liksom Langås er nummer 1 stopperen og Diop er nummer 2. Ja, det er kanskje litt enig, og det er jo også Diop som blir tatt av da. Men at Langås også er mer involvert med ball i dag, sånn jeg ser det.
Og så... De jobber god, altså. Ja. Ja, men Urbansic da, vi var jo litt spent på han. Er dere fornøyde med hva han har vist på disse to første kampene? Ja, jeg er det. Det var litt sånn, jeg vet ikke helt med Sarpsborg, men det, jeg synes han gjorde det veldig bra på Sarpsborg. Jeg tror vi hadde han på vår. Vi har jo ikke Børs, men var sånn topp 3. Jeg tror jeg han var på en nummer 2. Han gjorde det veldig bra da, men det var litt sånn ting jeg synes han gjorde litt rart. Og så i dag så synes jeg at han gjorde det faktisk veldig bra. Mm. Og så er det noen litt sånn slurve ting av og til med litt passninger og sånn, synes jeg. Men han begynner å komme seg. Skal mye til for at for eksempel Vetle Auklen liksom skal ta hans plass nå, tenker jeg. Jeg er enig med deg også i det slurvete passningsspillet, Elia. Det er ikke noe som får noen konsekvenser i dag, men det er gode passningsspillere som Bell og Jasbeck, og for så vidt også de andre stopperne, eller de andre i forsvarsrekker, da gjerne slår ballen med bittelitt mer kraft, og litt grann, liksom, at ting går det halvsekund raskere, så har han en del sånne involveringer der, med begge bein, men i alle fall når man bruker høyre foten, så er det litt sånn ballen ruller litt vel sakte på det kunstgresset, så gjerne være litt mer presis og litt mer på en måte påskrudd i de basistingene da, som en innsidepassning er i fotball. Men på det positive, utrolig, altså vi snakket i etter serieåpningen mot Sarpsborg, så snakket vi i Vikingpodden om at han var nesten litt sånn, hadde nesten litt overtenning. Ja. Men jeg vil jo si at han mer konsentrert, sånn som jeg opplever det. Han er ikke helt i toppen på en måte. Det er veldig mye vilje, men det opplever jeg at resulterer i voldsom disiplin og konsentrasjon, og det liker jeg å se, og da føler du en viss trygghet da. Så han litt, synes jeg han også er litt uheldig i dag, lager noen corner og sånn, som ikke nødvendigvis er veldig dårlig av han, og jeg håper at sånne ting jevner seg ut over en hel sesong, og at han lager et par mindre corner per kamp. Det ene av de synes jeg er bare sløft, at han ikke spiller ut, og av og til litt stresset, at han kunne tatt seg et sekund ekstra, men det er kanskje, sant, der du har, altså hadde du vært Bell, så hadde han tatt ballen, og hadde han visst at han hadde tid til å ta ned ballen og sentra og finne en mann. Mens samtidig så er det jo fint at han velger de trygge løsningene i stedet for sånn som et par anledninger i fjor, Shane Patinama, som det var vel oppe i Bodø også, om det var i fjor eller år før, der han bare gir vekk ballen til Bodø Glimt som skåremål. Så at han velger det trygge, det synes jeg ikke nødvendigvis negativt, det kanskje jeg ombestemte meg litt i løpet av resonemanget mitt. Men særlig når han er litt sånn puslete og utrygg i noe av passningsspillet, så er det jo i hvert fall bra at han gjør det trygge. Jeg er ikke helt enig at han er så puslete, jeg vet ikke helt... Nei, vi får se om det er noe... Det, ja, puslete og puslete, han treffer jo på de passningene, det bare går litt tregt for meg, men... men jeg synes han viser at han... Viser hvorfor han var forventet å være førstevalg i fjor før han ble skadet. Og jeg synes også han viser liksom, eller veldig sånn, han er veldig revansjelysten. Det er liksom, han har jo blitt to saker i Aftenbladet nå om at han har kranglet med noen på trening og liksom sånn, og han ser jo skummel ut. Så det er jo han løper på sidelinjene der. Det synes jeg kanskje også, altså det kan være litt preget av om du er på stadion eller ser kampen på TV. Jeg synes vi så det mer mot Sarpsborg, at han var skikkelig trøkket til i duellene. Da satt vi jo på den siden hans og så er det vel rett foran oss, rettferdig her å si at han er jo nesten uprøvd på dette nivået også. Så sånn, det med å ikke ta seg det ekstra sekundet er jo en sånn ting man håper at han kan vokse litt i da. For Peter Kristiansen sa jo det etter den forrige kampen, Sarpsborg-kampen, når han kom inn, at det er jo et mye høyere nivå enn det han er vant til på nivå 2 i Danmark, om det var høyere nivå eller høyere tempo han trakk fram. Og sånn vil det jo da være for Urbansic også. Den norske ligaen er jo det bedre enn den slovenske, og nå møter han jo kanskje det beste laget i Norge. Så, nei, men det synes vi ser i dag er jo at, ja, Bodø Glimt er fortsatt et bedre lag enn Viking, men at Viking absolutt har noe å komme med, at ja, jeg tror vel kanskje Jesper Mathisen konkluderte med at det blir medaljekamp i Viking i år igjen, og vi har jo de forventningene, men jeg må jo innrømme jeg har vært litt spent på en del ting, og jeg synes vi har fått en del gode svar både i dag og sist hjemmekamp mot Sarpsborg, så gleder meg til søndag 14:30 ja, mot Brann hjemme, det er vel, hva blir det da, 14. 14. april neste kamp. Så jeg er på konfirmasjonsreise.
Ja. Den helga, så jeg får ikke den. Men vi i Oslo. Du skal være leder på konfirmasjonsleir. Nei, jeg er konfirmant i år. Så ja, men vi er på konfirmasjonsleir i Oslo. Og det er akkurat den tiden vi skal spise. Så vi snakker en liten gjeng om å kanskje gå ned på den Viking Oslo-pubben og se kamp. Ja, ja, så, kom igjen da. Så det kan være at det blir litt gøy allikevel. Vi må, det kan vi jo oppfordre de av våre lyttere som hører til Viking Oslo og tar godt imot Elia og konfirmasjonskullet som kanskje tar ned, turen ned da, for å se Viking i Oslo neste helg. Det blir spennende, ass. Vestlandsderby mot ja, hissige bergensere. De, er jo, de har vært gode de også og var solid i Tromsø forrige helg. Møte Fredrikstad på hjemmebane i morgen. De kan fort stå med 6 poeng av 6 mulighet til 2 kamper. Så ja, det er en litt sånn må-vinne-kamp. Så kan jeg, må jo bare si at jeg synes jo også det jeg har sett av Brann, så synes jeg de spiller ganske kjekk fotball. Altså, for meg var det grusomt å tape mot Tromsø i fjor, som er sånn 3-5-2-lag, riktig nok. Hadde de noen gode ballspillere da, spesielt Zakarias Oppsal, vel imponerte meg i Tromsø, men sånn skikkelig kjipt lag, og sånn lag jeg ikke ønsker at skal lykkes. Så andre grunner til at jeg ikke ønsker at Brann skal lykkes, men samtidig et sånn et lag som har mye rent på det fotballmessige da, som er kjekt å se på. Og så håper jeg at Viking er vassere enn Brann, og det var med 2 ganger i fjor. Så, ja. Min mor er jo Brann-supporter. Hun maser veldig mye på at skal ikke være med og se resten av denne kampen, for hun pleier å se Viking-kampen også, og så ser Brann-kamp i opptak etterpå, ikke sant? Så det er sånn, kan du ikke være med og se litt, og de spiller skikkelig bra fotball, liksom. Så når jeg blir med, jeg er helt enig, de spiller skikkelig god fotball. Ja. Det er gøy å se på dem. Så når de spilte mot Glimt i fjor hjemme, ja. Det var jo, ja. Ja, de, og det kan jo være no, et av de lagene som kanskje kan rokke litt ved Glimt i år, sånn som du sier, Lia, de gjorde det i fjor. Så er det jo sånn at din mor er jo fra Bømlo. Mm. Bømlinger bør ikke holde med Brann. Det er jo bare en annen. Det er bare en liten pitch til alle Bømlinger som ja. Hører på denne podcasten. At, altså, ja, det er... Min bestefar ja. Er jo fra Bømlo, og han heier på Viking. Ja, ikke sant? Så jeg tror, eller det mamma har sagt, det er liksom sånn, sin bestefar heier på Viking, så måtte jo jeg heier på Brann. Ja, det er veldig ulogisk. Jeg kan hilse til mammaen din og si, det synes jeg var veldig ulogisk. Ja, min bestefar holder med Viking, og da... Nei, det ble feil. Men om min mamma holder med Viking, da holder jeg jo med Viking. Ja, sånn blir riktig. Din far da, Alexander? Min far er jo vokst opp 20 meter fra Vålerenga skole, men det er kanskje jeg noe for. Så han er grei på andre ting. Ja. Nei, men det ble bra. Så bare sånn avslutningsvis om denne kampen her, så det er litt sånn rart å ha tapt en kamp og så likevel kjenne at ja, men dette laget er bra. Altså det er litt sånn, jeg føler ja, yes, vi viste noe i dag. Jeg kan jo bare si også at jeg sitter jo under denne kampen og har det ikke godt, ikke sant? Jeg er nervøs, jeg er litt engstelig. Og det for, men Alexander, det kan vi snakke om, det er kanskje altså sånn... De tingene på privaten, ja. Det tar jeg med deg og psykologen, Lars. Men uansett da, jeg sitter der og er engstelig, og jeg har noen sånne søndager også, når det er søndagskamper, der jeg er engstelig, og det er litt dumt da, for det er en dårlig oppladning til arbeidsuken. Nå er det heldigvis lørdagskamp, så da har jeg en dag å på en måte komme meg på. Men... til tross for at jeg sitter der og har det litt vondt, så vil jeg jo si at dette er jo et av de enkleste tapene jeg har vært med å diskutere i denne podcasten. For noen ganger så hater jeg å lage podcast etter tap. Det er jo ikke, altså hvorfor gjør vi det? Vil vi oss selv så vondt på en måte? Og så blir jo det noen av de tapene blir greie også. Det er litt terapi i det for oss, og forhåpentligvis også for andre som hører på. Men sånn som Viking spiller i dag, de er... ikke mange hakkene bak Bodø Glimt, og det er et kollektiv som jeg synes vi har grunn til å være veldig fornøyde med. Og klart, altså hvis så mye bedre, eller så mye vi har nærmere oss Glimt, som jeg synes vi viser i dag, hvis den tilsvarende forskjellen også gjør seg gjeldende i neste hjemmekamp mot Glimt, så vil jo dette se veldig, veldig bra ut, og så er det klart hver kamp lever sitt eget liv, det er ikke sikkert Glimt har sin beste dag i dag, det er mange ting, mange ifs and buts. Jeg tror jo det at de ikke har sin beste dag er litt på grunn av Viking da. Ja, Viking spiller bra, det er jeg enig med deg, Lars. Viking, de spiller jo denne kampen sånn som de ønsker, og det er veldig kult, og der de tidligere har kompromisser med det de vil, så spiller de her sånn som Viking ønsker å ligge, formasjon,
Og formasjon er ikke bare tall, det påvirker hvordan du spiller fotballkamper. Et oppløftende tap, går det an å si? Ja. Finns det egentlig? Ja, det er jo ikke et oppløftende resultat, men av og til så er det lov å se på prestasjon. Det kan nok supportere faktisk fokusere på, og det er ikke bare trenerne som kan se på det. Så kan der oss mot resten av verden skrive liksom at dette er en av de få gangene jeg faktisk er stolt over gutten, eller over Viking etter et tap liksom. Ja, så bra. Så. Det hadde ikke jeg lest, men jeg er jo alltid helt enig med alt som skrives fra den Twitter-kontoen, også mot resten av verden. Så nok en gang helt enig der. Det var bra oppsummert. Good. Ja, noe mer dere vil si om kampen? Ja, jeg har jo et fantasy-lag i år. Jeg tror jeg kalte det for engangskammeratene, for jeg pleier alltid å lage et lag en gang, og så glemmer jeg det. Ja. Så jeg fikk på snitt på antall poeng etter første runde, så jeg har ikke sjekket hvordan vi ligger i ligaen, men du, Elia, gjorde vel en god første runde og ligger ganske høyt i vår vikingpodden fantasy-liga. Ja, det, jeg tror jeg kom på en syvende plass. Jeg fikk en melding av det på Twitter eller noe sånt, så jeg er også bare sånn lag et lag, og så satser jeg på det resten av runden. Dette er faktisk første gang jeg var inne og bytta i går, faktisk, for jeg hadde Bjørsol på laget. Ja, samme her. Jeg, ja, ikke sant? Så han måtte jeg bare få ut med en gang. Men, og nå er det jo sånn at mange kjenner jo fantasy, da jeg har ikke lagd lag i år. Men det er jo sånn at man setter sammen et lag av spillere fra Eliteserien, og ser hvordan de vil gjort, og så får man poeng hvis det er clean sheets og mål, og ja. Ja, det er sånn det funker. Det er sånn det funker. Jeg ser at jeg sneker meg opp på en femte arrangering nå. Og Vikingpodden har altså sin egen liga man kan være med i. Ja, det finnes link ute et sted, og så er det en kode som jeg tror er 50 EUPA. E-U-P-A. Og det er 5-0 E-U-P-A. Riktig. Og du kan vinne premier, og det er i samarbeid med Viking. Og så er det vår medsammensvorene Jan Godfrey som har ansvar for dette. Hvem er det som vinner premier? Kan jeg vinne premier hvis jeg fortsetter på femteplass, liksom? Jeg tror det må være på pallen, lurer jeg bare. Jeg tror det er noen sånne beste runde og forskjellige seksjoner av sesongen. Skjønner. Så hvis du ligger topp tre etter 10 kamper, så kan du... Men dette burde vi fått Jan Godfrey inn til å forklare mer om. For de som er på sosiale medier... maksimale. De som er på maksimale medier, så går det an å finne Jan Godfrey og stille han noen spørsmål og sånn. Mm. Men ja. Nå får vi se hvis jeg klinker til med en knallrunde nå, så kan det være jeg følger opp til neste gang også, men det skal jeg ikke love. Mm. Det er i hvert fall kjekt at folk er med der, og vi har mange som er med, og en del kjente navn, så både kjente fra folk, men også kjente fra liksom, Viking Twitter og sånn. Så vi kommer til å gi en liten oppdatering på det etter hvert, men vi kommer ikke til å vie stort med tid, så jeg tror det var nok fantasy-snakk for denne gang. Bortsett fra, jeg vil bare spørre til slutt, Elia, har du et tips til de som vil melde seg inn i fantasy? Om jeg har et tips? Ja, eller vil du ikke... Jeg er så dårlig på fantasy, men nei, jeg vil jo ikke si mine hemmelige triksene da. Det gjør jo liksom til å si, men både finne som kaptein er kanskje smart, altså. Ha han inne på laget. Ja, jeg tror nok han blir toppskårer i år, altså. Så er det vel også noen sånne, jeg har spilt fantasy en gang et år, med litt helhjertet, og for eksempel å ha offensive bekker, altså ha en forsvarsfirer på laget ditt som består av offensive bekker på god lag. Sånn som Bjørsol, da. Sånn som Bjørsol, for eksempel, når han skader, så ikke velger han akkurat nå, men det er noe med at da får du gjerne noe assistpoeng og sånne ting, og så får du i tillegg poeng for at laget ditt ikke slipper inn mål. Hvis du har en... Du skal jo ikke sette opp et lag som kunne spilt bra sammen, så hvis du har liksom en forsvarsfirer med Bjørsol fra Viking, Soltvedt fra Brann, Linnes og Kristoffer Haugen fra Molde, så kan du jo fort få mange poeng i forsvarsleddet, som de ville sett dårlig ut på en fotballbane sammen, men på fantasy er det kanskje bra. Ja, så de som spiller fantasy og gjør det bra, har jo da dessverre ikke en god jobbsøknad for å faktisk bli trener for et ordentlig fotballag. Sånn er det bare. Mm. Da var det nok fantasy. Ja. Nå nærmer vi oss jo slutten da. Er det noe annet dere har brennt inne med, Elia? Noe du har brent ditt å si i denne episoden? Nei, egentlig ikke. Bare at
folk må pelle seg på stadion denne sesongen. Må, jeg tror vi kommer til å kjempe opp i toppen der i år, så det er ingen grunn til å ikke komme på stadion, tenker jeg. Hvis vi ender opp med å kjempe opp i toppen, så er det jo litt kjekt å ha vært med fra starten av, ikke sant? Ja, jeg synes jo det var helt sånn sykt i fjor, liksom, når vi lå på førsteplass, som ikke greide å selge ut stadion, liksom. Det er for gale. Du, altså, hvem vil ikke være med på fotball? Det er noe alle har en relasjon til, liksom, så ja, folk på kamp. Det er jo ting som kan krasje, men det er jo litt å legge til rette for at det skal klaffe da. Nå på søndag, kamp 2:30, det synes jeg er fint. Får vi bli ferdig med podden før det blir natt, for eksempel. Men det blir nok utsolgt mot Brann, så der, hvis folk vil ha billetter som ikke har det, så bør de skaffe seg det. Og så er det jo faktisk på onsdag en tur til Varhaug for de som vil se Viking spille cup. Det blir en grei seier, men der tror jeg for eksempel at Stensnes, som kom inn i dag, forresten, nevner det, gledelig at han kom tilbake på banen i dag. Veldig. Jeg tror vi får se mer av han ute på Varhaug, for eksempel, og så håper jeg at vi får se noen av de nye eller unge da, og i den kampen, så det kan bli cupfest på Jæren. Absolutt. Yes, nei, men da er vi ved veis ende. Jeg vil bare si tusen takk, Elia, for at du var med oss en lørdagskveld. Setter veldig pris på det. Veldig kjekt at jeg fikk komme. Ja. Lars, som alltid, kjekt å ha deg her. Det var du som liksom introduserte denne episoden, men jeg har tatt på meg rollen med å avslutte den. Så sånn ble det bare. Det synes jeg er helt fint, det. Ja. Vi vil jo også takke alle som hører på Vikingpodden. Takk til våre sponsorer ProPaint og Lura Billakering. Noe jeg har glemt da, Lars. Ja, kan du bare lure. Nå er du god. Nå er du god. Ja. Gang nummer to i det, episoden at jeg drar den knallvitsen. Så da, jeg hadde sett en vits to ganger. Ja, nei, men da er det kanskje på tide å avslutte. Ja. Vi avslutter som vi pleier i Vikingpodden. 1, 2, 3. Heia Viking!